Slangord, for eksempel kæbe, bab, lol eller jolo, en kategori ord som gjerne ikke tas inn i vanlige allmenne ordbøker. Dette fordi de ofte brukes i en kortere periode, og fordi de gjerne ikke forekommer så ofte i skriftlige utgivelser. Dette betyr ikke at de ikke kan gli over i skriftspråket over tid. Vi har mange ord i ordbøkene som har kommet inn i norsk via slang. Som for eksempel gøy, kødde, harry, herpe og kjip. En tommefingerregel kan være at hvis et slangord brukes av flere generasjoner, uten at de som bruker det nødvendigvis prøver å være kule eller ønsker å framstå som en del av gjengen, så har ordet mistet sitt slangpreg. Og det er dermed aktuelt for inntak i ordbøkene.